Mangler du matematikk fra videregående, eller bare ønsker å friske opp matematikkkunnskapene dine før du starter studiet ved Høgskolen I Molde, da MAT 001 forkurs I matematikk midt I blinken for det. Forkurset varer kun en uke, uka før skolestart I august, nemlig 11. til 15. august 2014. Og da får du en god start på studiene dine ved Høgskolen. Og det gratis, og du bare møter opp, og det ingen registrering. Velkommen til forkurs ved Høgskolen I Molde.